På tirsdag står det fisk på ukesmenyen. Du trenger paprika I ringer, løk I skiver, chilisaus, tomater I skiver, hvitløk I skiver, vann, seifilet, olivenolje, salt, pepper og poteter. Skrell potetene og kutt dem I skiver. Fordel potetskiver, paprika, løk, tomater og hvitløk I en ildfast form. Pisk sammen chilisaus og vann, og hell over I formen. Legg fisken I formen og ringle over olje. Krydre med salt og pepper. Stek formen nederst I ovnen, til både fisken og poteten ferdig. Oppskriften finner du her på coop.no eller I magasinet Coop Medlem. Lykke til!